Da er det nok en forelesning i IB 115 serverdrift. Og i dag skal vi prate om selve gulrota i kurset, eller det viktigste, DNS. Det som får alt til å fungere. Så det står for domain name, ikke sant? Domenenavnet våre. Og ja, hva er det egentlig? Det er rett og slett en oversettelse fra et navn til en IP-adresse som består av tall. Så IP-protokollen, den opererer med IP-adresser. Hvordan ser en IP-adresse ut? Ja, vi kan holde oss til versjon 4, men det er veldig bra svar. La oss holde oss til det enkle, som er den versjonen som vi bruker når vi ikke gidder å si noe. Versjon 4, og den ser ut som... Ja, helt riktig. Så den lesbare representasjonen av en IP-adresse, det er som du sier, fire tall med punktum imellom, fra 0 til 255. Og det betyr at de av oss som har holdt på med binære tall, vi vet at fra 0 til 255, det er 8 bit. Så det blir 8 pluss 8 pluss 8, 32 bit. Så det er det viktige å huske med denne versjon 4 av IP, at det er navnet, eller ikke navnerommet, for da kommer vi inn på DNS, men mulighetsrommet er 32 bit. Så da kan dere, og det er ganske begrenset, og dere vet at det har gått tomt. Derfor så er det mange da som holder på med, prøver å få versjon 6 til å bli tatt i bruk. Og det har gått vanvittig tregt. Og det er fordi at det holder ikke at man bare bytter til versjon 6 på serveren. Alt utstyret må jo tokle nå. Og egentlig så må alt utstyret imellom gjøre det. Og det hjelper ikke at bare noen av de gjør det. Alle sammen må gjøre det. Men det kommer noe sakte. Og når IP versjon 6 er i bruk, da kan kjøleskapet ditt få egen fast IP-adresse. Telefonen din og klokka di og Gud veit. Da er vi oppe i, er det 128 bit, eller det? Jeg husker ikke fart på det, men jeg tror det. I så fall er det bare å google mens jeg prater, så får vi fasiten. Men det er i hvert fall vanvittig stort, og det er praktisk. Og grunnen til at det der er viktig er det som heter Internet of Things. Som rett og slett at alle tingene våre skal på nettet. Og det er jo kjempeskummelt. Nå kommer vi til sikkerhet med en gang. Alle de her kjøleskapene og vaskemaskiner som kommer på nett, de kjører jo i prinsippet en server som aldri blir patchet. Aldri sikkerhetsoppdateringer på de. Så de siste kjente feilene som dere kanskje har lest om, de er superaktuelle for alt sånt utstyr. Og det blir veldig skummelt når alt det der kommer direkte på nett. Nå blir det typisk natta, altså adressen blir oversatt i ruteren, sånn så det er ikke lett å prate direkte med kjøleskapet. Men når kjøleskapet får sin egen IP-adresse, så du kan prate direkte med det, så blir det skummelt. Så plutselig så har du et kjøleskap-ligan som driver og gjør denial of service attack mot DNB. Ja, og det er ikke tull. Det kan fort skje. Men i dag skulle vi prate om DNS. Stig på. Hei. Ja? I have lost my wallet. Ok. Er det norsk på engelsk? Du kan ta det på norsk. Ja. Det er ingen som har stjert den, vel? Nei, det er jeg ikke håper om. Ja, den hjelper. Ja. Jeg har svart med nøgler på. Det er det vi skal sjekke her før jeg kan spare kartet. Takk. Helt ordentlig. Lykke til. Takk. Det var bra vi fikk tatt opp det der. Det blir interessant å høre om igjen. Ja, men DNS, det tar altså fra et... domenenavn, som rett og slett bare er en tekst, og det klassiske eksempelet er example.org, som blir oversatt til tallrepresentasjonen av en IP-adresse. Og grunnen til at vi må ha den oversettingen, det er at det er ingen av oss som klarer å gå rundt og huske de tallene, hvis ikke så kunne man operert med de tallene på sett og vis. Dere vet at i forhold til HTTP så hadde det fungert dårlig, fordi at der er det gjerne én server som har én adresse, men som skal svare på mange forskjellige domenenavn. Så vi må ha det her domenenavnbegrepet. Men uansett, DNS gjør den der oversettelsen.
Og det det vi skal lære om i dag. Det ikke vanskelig, men dere må kunne det. Det ikke noe sånn her halvveis i det her. Og det alltid på eksamen, og jeg kan love dere at jeg kommer i år, for at det her må vi bare kunne. Jeg gidder ikke engang å legge skjul på det. Det har vært på alle eksamensoppgavene, så... Det bare å lære seg det, fordi jeg så himla nyttig. Så det vi skal gjøre i dag, vi har bare en forelesning om det. Fordi at resten av det er praktisk. Men vi skal bruke den første timen på å prate om det, og så skal vi se på verktøy i neste time. Og det er nok til å få dere i gang på overliggen. Overliggen den har teorispørsmål som gjør at dere må lese boka, pluss praktiske ting sånn som dere skjønner det. Så det her henger relativt greit opplegg. Det som litt artig, det å ta historikken her. For det at du ser spor av historikken på dagens maskiner også. Så opprinnelig, når det var ARPANET, altså det militære nettet i USA, så var det kanskje 20 maskiner. Nei, ikke 20 maskiner, men kanskje litt lite. Men la oss si 10 institusjoner, 10 avdelinger spredt rundt i USA, som hadde litt forskjellige maskiner, som de ga navn på. Og når man da skulle prate sammen, så var det bare sånn at hver enkel institusjon hadde en server med en tekstfil, hvor det sto inni at alfa var den IP-adressen. Og hvis da den der avdelingen i Washington bestemte seg for å endre IP-adressen, så ringte man, eller man sendte et brev, eller nei, man sendte en e-post. Men poenget var at hver enkel server var helt frakoblet fra de andre. Så hver enkel institusjon hadde ansvar for å vedlikeholde fila si, og alle sammen måtte drive og prate sammen hele tida. Det var ingen sentralisert løsning. Og det der skjønner du at det fungerer vanvittig dårlig. Det som å prøve å skrive et dokument sammen, hvor alle sammen sitter med hver kopi, og så prater de nesten ikke sammen, bare av og til når de finner ut at de har kommet alt for langt fra hverandre. Så derfor så sluttet de med det, de gikk over til en sentralisert løsning veldig tidlig. En fil, og den kalte de bare hosts.txt, og den lå på en eller annen server. En fil på en eller annen server, som alle sammen kunne spørre, altså laste ned sin kopi av, hente en ny versjon så ofte de ville, og de kunne rapportere endringer ditt. Så det var en eller annen som vedlikeholdt den filen, som hadde ansvar for det. I utgangspunktet en helt grei idé, fungerer kjempefint når det er 20 institusjoner eller bedrifter, eller hva man velger å kalle det, og de kanskje har 100 maskiner hver. Da er det 2000 linjer i den filen, så 20 ganger 100, 2000 linjer, filen er ikke så veldig stor, og det går fortsatt greit at man kan ringe til han som administrerer filen og ber han oppdatere. Men når det plutselig ble en hit med det her internettet, og det ble mange tusen bedrifter bare i USA som var med på det her, og de hadde mange hundre maskiner hver, så ble den filen der plutselig kjempestor og helt umulig å vedlikeholde. Så da måtte man slutte med det. Men den der ideen om å prøve å ha noe sentralt, den kunne man ikke slippe. Men man kunne ikke ha én tekstfil som det var én som hadde ansvaret for å vedlikeholde. Så det er to ting her altså. Det ene, man kan ikke ha én ressurs som inneholder alt, og man kan ikke ha én enhet som vedlikeholder det. Så det er det målet med DNS, når de lagde det, å løse begge deler. Ikke bare én som vedlikeholder, ikke bare én ressurs. Nå skal vi se hvordan de gjorde det, det var innmari kult, synes jeg da. Det som er artig med historikken her, at den der host-fila, den finnes fortsatt, både på Windows og på Linux og alle operativsystem. På Linux så heter den etc-hosts, dere kan slå opp i den, og vanligvis så ligger det bare informasjon om din egen server der. Men hvis du vil, så kan du legge inn IP-adress og domenenavn der, sånn så din maskin vil bruke det. Og på den måten så kan du for eksempel når du skal teste noe, så kan du lage tulledomener i full fart. Så kan du teste det lokalt. Og det samme kan du gjøre på Windows-maskina di. Da ligger den der hosts.txt, den ligger i c/etc-hosts etter, altså, dere finner den med å google litt, litt forskjellig plassering, avhengig av hvilken utgave dere har av Windows. Men der kan dere gjøre det samme. Legg inn IP-adresse og domennavn, så har dere plutselig opprettet domennavn som dere kan bruke på
datamaskinen din til å teste med. Så det gjør man, og det bruker man mye. Så alle som driver med webutvikling, seriøst, de har masse oppføringer i en sånn fil, sånn så de kan ha separate domener for hver test de holder på med. Så hva gjør DNS? Ja, hva står det her da? Jo, her er flue. Delegert og hierarkisk. Så du bygger et hierarki, og så fordeler du ansvaret i det hierarkiet. Så hierarkiet, det løser på en måte problemet med at alt var i en fil, og delegeringen løser problemet med at det var bare en som hadde ansvaret for det. Så hvis man tenker et hierarki, nå skal jeg tegne litt, det ser ikke de som ser opptaket, men de får forestille seg det. Så hierarkiet i DNS, det pleier vi å tegne som et tre som er opp ned. Altså rota er øverst. Der starter du. Så kommer det masse forgreininger. Og det er til det vi kaller toppnivådomenene. Hva er det? Vet dere det? Hvis du tar example.org. Hva er det som er toppnivåbiten av det, tror dere? Yes. Så den siste biten er toppnivået. Og de klassiske eksemplene der er jo org, com, og så alle landspesifikke, NO, SE, og så videre. Så vet dere at det er EDU, og det er en hel haug med nivåer som er under rota. Det er toppnivå. Og vi skiller nivået i et domennavn med punktum. Akkurat sånn som du skiller tallet i en IP-adresse med punktum. Alle de toppnivåene er delt inn igjen i ubegrenset mange undernivåer, som vi kaller secondary. Og da er det sånn at av og til er regler for hva som kan være under. Man kan gå og slå opp på NO-domenen og se hva som er lov til å være under der. Og da er det masse frihet, men så er det en del som er begrenset. Og samme med, hvis du tar UK her borte, som også er et stort domene, så har de noe under deg som heter CO UK. Hvor CO er for company. Så du har en struktur under deg, og så etter det her secondary levelet, så deler det seg helt opp, og der er det ingen regler lenger. Så kommer du til tredje nivået, og du kan få det fjerde nivået hvis du vil. Og det er ingenting som stopper deg fra å ha det femte nivået heller, som altså betyr at du har et ord, punktum, et ord, et punktum, altså fem ord med fire punktum imellom. Eller du kan ha enda mer. Her nede så er det eieren av domenet som bestemmer, så du kan slå deg virkelig løs. Så vi har et sånt tre. De her nodene, eller forgreiningspunktene, de er utgangspunktet domener, men vi kan kalle dem noder. Ord, altså språket du bruker her, det er ikke kjempepresist. Du kan bytte om der. Det er ingen som dreper deg om du sier domene, eller om du sier node her. Men det som vi skal klare å skille fra, det er zone. Så en zone... Ja, det kommer på neste slag. Men vi kan vente. Nå må vi dra videre. En zone, det er en del av det treet her, som du har ansvaret for. Så et eksempel, la oss si på UK, så er det typisk at det er noen som har ansvaret for bare UK, andre nivået der. Og så, vet du at på tredje nivået så hadde vi co.uk, og den kunne deles opp i mange, veldig mange, for her ligger bedriftene typisk. Den zona der vil typisk være sånn. Eller, kanskje enda mer realistisk, er at den er sånn, men hver enkelt bedrift har en zone som inkluderer. Så her nede så har du Amazon.co.uk, og her nede så har du
www, og du har shop, Amazon og alt mulig rart. Så på toppnivå her så vil zonene typisk være det samme som noden. Ikke sant? Du har ansvaret for bare, altså zonen din inneholder bare en node. Enig i det? Men etter hvert som du kommer lenger ned i systemet, så vil det være sånn at en organisasjon har ansvaret for toppen av domenet sitt, og masse underdomener. Så hvis vi tar himålet som et eksempel, så er det, det er et helt greit eksempel. Så himålet.no, det er toppen av vårt tre da, del tre. Men under der så har vi www, vi har kvalitet, vi har kursinfo, massevis av servere som ligger under der. Alle de kontrollerer vi. Så vi har altså himålet.no øverst der oppe, som vi kontrollerer, og alle under. Så alle de danner en zone som vi har ansvaret for. Og det er den der delegeringen der som gjør at det er ikke én person som har ansvaret for det, men hver enkelt organisasjon har ansvaret for sin egen zone. Så dermed så, hvis du har det bildet her med UK og CO UK, så har du én organisasjon som har ansvaret for den, én som har ansvaret for CO UK, og én som har ansvaret for Amazon CO UK. Så du har delegert et ansvar her. Det er en ansvar for toppen, som delegerer ned, som delegerer ned. Det betyr at når dette skal vedlikeholdes, så er det Amazon som vedlikeholder her nede. Her oppe på CO UK så er det en eller annen organisasjon. Og der oppe så er det da myndighetene som har ansvaret. De som har ansvaret for rotnoden som bestemmer hvem som har lov til å ha den der. Men det er en delegering av ansvaret, sånn at det er ikke nødvendig å prate med noen andre for å gjøre endringer i din egen zone. Innenfor din egen zone så kan du slette domener, du kan opprette domener, du kan endre domener og gjøre helt fritt. Som betyr at det er ikke noe skaleringsproblem lenger. DNS takler alt. Du kan ha det så stort du vil, og det funker allikevel. Skal vi se, domenenavn, ja. Vi har vært litt sånn slurvete. Vi har snakket om som NO som et domenenavn, og CO UK som et domenenavn. Det vi må prøve å huske på da, er at de her domenenavnene, de kan være relative eller absolutte. Så når vi sier at dere i det kurset her har LPC 131 for eksempel, så er det et relativt domenenavn, og det er relativt i forhold til himolde.no. Men det absolutte domenenavnet, det er sånn som vi er vant til å si det. lpc131.himolde.no. Det er det absolutte domenenavnet, eller det som du kaller fully qualified domain name. Og det er en vanlig forkortelse, FQDN. Og det vil du også merke da, når du tegner opp det her navnerommet som du bruker i DNS, i hver node så er det bare det relative navnet som er med. Så egentlig så skulle det, ja, det spørs litt hvordan du tegner det da. Du kan gjøre det enkelt for brukeren, eller du kan gjøre det vanskelig for brukeren. Men i utgangspunktet så er den her, det nye du legger til der er CO, ikke sant? Og når du kommer enda lenger ned, det nye du legger til er Amazon. Og så får du hele adressen ved å lese deg oppover. Så du begynner nederst, ikke sant? Amazon, CO, UK. Men av og til så tegner vi treet med litt mer informasjon. Skal vi se om det er noe vi har glemt å si? Navnerommet, som altså er det treet her. Og det treet der, det tegner vi bare ut fra de domenenavn vi har, ikke sant? Vi kan ta og viske litt. En del av oss driver og surfer på telefonen vår, ikke sant? Og da bruker vi å være innom Facebook, og hvis vi ikke bruker en app, så ser vi at adressen er m.facebook.com. Og så er liksom poenget da å oversette det til en trestruktur. Da begynner vi øverst, rotnoden, så går du ned til com, og så går du ned til Facebook. Og under der ligger det veldig mye rart, og en av de er M. Og en annen er www,
Og det er massevis med ligger under der. De har masse tjenester som står og går i bakgrunnen. Så når vi danner det navnerommet som jeg prater om her, så er det rett og slett det treet du får når du har tatt alle domenenavna og tegnet det inn på kartet. Det eneste som er spikret her i utgangspunktet er det vi snakket om, de her toppnivå-domenene. Der er det en organisasjon som har ansvaret for å definere de. Så her oppe er det ikke fritt. Men når du kommer lenger ned her, så er det friere og friere. Så poenget mitt, det jeg prøver å si da, for at jeg føler at det blir litt abstrakt, litt sånn svevende, men navnerommet er rett og slett bare et kart som beskriver alle de domenenavnene som finnes. Og hvis du legger til et nytt domenenavn, så kan du tegne det inn i kartet på den måten jeg gjorde her nå. Bare ved å begynne bakerst i adressen, der er den viktigste biten, og så blir det mindre og mindre viktig, tegner du fra rotnoden og nedover. Og da får du et digert tre. Liksom, treet blir jo, hvis du tar alle domenenavnene og tegner det sånn, så blir det jo helt uoversiktlig. Men uansett, det navnerommet her, alle de nodene i treet her, de deler vi inn i zoner. Det var de jeg prøvde å tegne i sted. Hvis vi tar utgangspunkt i denne Facebook-eksempelet igjen, så har det en zone der, og Facebook har ansvaret for Facebook og alle tingene under. Det er deres zone. Og den oppdelingen her i zoner gjør at du kan delegere ansvar. Så det som er tilfellet nå er at Facebook har ansvaret for alle de underdomenene der. Så det er en som ansvarer for de. Hvordan det ansvaret tildeles? Jo, det gjør myndigheten over. Så de som sitter i .com-sona, de får en henvendelse fra en bedrift som har kjøpt et domene, og så sier de fra at den her serveren er den som har det autoritative ansvaret. Den her navnetjeneren er det som er sjef for den zonen. Vi kommer litt tilbake til det. Hver node da, hver eneste node i det treet vårt, inneholder ressursdata. Og ressursdata er rett og slett den informasjonen som vi er ute etter. Og veldig ofte så er det bare IP-adresser. Men det kan være andre ting også. Så vi skal gå igjennom de. Det står noe her. Jeg tror vi har en fin liste her. De ressursdataene, de har navn. Så A er den vanligste oppføringen, eller record, sier de på engelsk. Altså i en sånn zone så har du en record. De her zonene vi prater om forresten, de er som regel på en navnekjenner representert ved en fil, rett og slett, hvor de dataene ligger i. Og derfor så kaller man det en record. Så A, det er versjon 4 av IP, så det inneholder rett og slett en IP-adresse, og den har vi, på en måte, det er den viktigste biten her. Det er den vi bruker mest. Så måtte vi finne på en eller annen ny bokstav for versjon 6, og da kunne vi ikke ta 6 A'er, for det ble litt for mye. Så da tok vi 4 A'er, for det får jo oss til å tenke på versjon 4. Så av og til så sitter jeg og lurer på om de har helt riktig navla de her folkene, men i alle fall, sånn, det er regelen. En enkel A, det er versjon 4. 4 A'er, det er versjon 6. Og det her er rett og slett navnet på oppføringen når du skal hente det ut. Så er det sånn at av og til så vil du at et domenenavn, det skal ikke peke til en spesifikk IP-adresse, men det skal faktisk bare være et annet navn for et annet domene. Så veldig ofte så er det rett og slett sånn at du vil ha mange domenenavn som peker samme plass. Så for å gjøre det da enklere, så sier du at det domenenavnet er et alias for et annet domenenavn. For da trenger du å endre IP-adressen bare én plass. Alle aliasene peker til en eller annen, og den har IP-adressen. Så det kan vi se etterpå. Det kaller vi CNAME. Canonical name. Og så burde vi egentlig hoppe til NS-oppføringen. Det angir hva som er navnekjeneren. Og det er jo ekstremt viktig. For navnekjeneren, det er den serveren som inneholder ressursdataene. Så når du skal hente ut det her, så spør du en server. Sånn som i alle de andre protokollene vi har borti, så er det en server som står der og venter. Og for å vite noe, så spør du den. Og da ber du om en av de oppføringstypene her. Så la oss hoppe tilbake til
til det her eksempelet. Når du har kommet for å klare å finne ut noe som helst om den zonen til Facebook, så må du spørre zonen over. Du må spørre .com-zona. Hva er navnetjeneren til Facebook? Du spør du foreldren. Og så sier da den her, jo, det skal du høre, det er nsfacebook.com for eksempel, som er navnet på navnetjeneren. Og så må du finne IP-adressen på den, og så sender du, eller programmet ditt da, sender en forespørsel til den serveren. Hva er IP-adressen for mfacebook.com? Det er litt av poenget her. Så derfor så er NS-oppføringen i en zone ekstremt viktig. Det forteller hva som er navnetjeneren. Og det er det som på en måte limer det her i sammen. At den der informasjonen om hva som er navnetjeneren, det må du klare å få tak i nivå over. Så det ligger der oppe. I foreldresonen så kan du spørre hvem har ansvaret for barnesonen. Akkurat som når du er på rota av det treet her, da kan du spørre. Vi har ikke fortalt så mye om den roten, og vi skal fortelle litt mer. Men du kan spørre der oppe, hvilken navnetjener har ansvaret for .com? Og når du har fått svaret på det, så kan du spørre den navnetjeneren om alt det andre du trenger å vite. Så sånn går det videre. Andre ting, MX, Mail Exchange, det står altså for e-posttjeneren, så det går an å huske det. PTR, det står for Pointer, som rett og slett er den motsatte veien i DNS, å gå fra en IP-adresse til domennavnet. Ikke sant, når du i loggen din i Apache, så ser du at du har masse besøk, og der står det bare IP-adressen, så lurer du på, ja, hvem er nå den personen her med den IP-adressen? Da kan du slå opp i DNS og spørre hvilket domenenavn er tilordnet den IP-adressen, og så kan du få et svar. Det som er viktig å vite er at det er ikke alle IP-adresser som har tilordnet et domennavn, men det er fler og fler. Før så var det typisk sånn at alle de som hjemme hadde dynamiske IP-adresser, de hadde ikke domennavn, men det har de vanligvis nå. Og grunnen er rett og slett fordi at det skal være lettere å spore folk som gjør hærverk. Altså når noen hacker seg inn i maskinen til foreldrene deres, og den maskinen driver og fyker rundt og gjør gærne ting, så er det veldig greit å ha et reversoppslag, så ser du at ja, den tilhører Tafjord Mimer, så kan du finne ut. Hvis noen av dere hadde vært veldig flinke nå, så ville dere sagt at ja, men det der kan vi jo finne ut med whois også, og det er helt riktig, men allerede å ha den informasjonen i DNS er veldig nyttig. Så pointer det, ta det andre veien. Så har vi en SOA-oppføring, som rett og slett forteller hvem som har ansvaret for det her. Der står det rett og slett en e-postadresse til webmaster, eller til den som har ansvaret for zona. Inni der. Og så står det en navnekjenner der også. Og så har vi den biten som er artig, en tekstoppføring. Og i en zonefil så kan du ha mange tekstoppføringer. Og sånne tekstoppføringer brukes masse. Hvis du skal verifisere nettstedet ditt for Google, så kan du legge til en tekstoppføring. Skal du bruke Sender Policy Framework for å minimere spam, så kan du legge til en tekstoppføring. Skal du sende en hilsen til en veldig geeky friend, så kan du legge det inn i en tekstoppføring. I det hele tatt, du kan legge hva du vil i en tekstoppføring. Og så kan folk spørre og hente det ut igjen. Og det der er en veldig kraftig mekanisme, for du kan bruke det til å verifisere mange ting. Det er derfor Google bruker det for å verifisere at du eier den serveren, eller det domene. Så det er veldig, veldig vanlig brukt. Jeg tror ikke vi trenger å kunne noen flere enn de der. Det dukker av og til opp nye. Det er eksempelet med Sender Policy Framework. De bruker en tekstoppføring, men de har også sin egen resource, eller rekord, som heter SPF. Men vi trenger veldig sjeldent å forholde oss til det. Vi kan bruke bare det der. Ja, dette går så det suser. Ok. Så, vi skal si litt om reversoppslag, men jeg vil bare hoppe litt tilbake. Er dere med på det her med det navnerommet som blir når du tegner opp alle domenenavna? Dere skjønner at det blir et digert tre. Og så tar du og deler opp det treet i zoner.
For hver enkelt zone så er det en som har ansvaret og kan vedlikeholde alt sammen. Og en zone kan inneholde én node hvis den er på høyt nivå, eller mange noder hvis det er lenger nede. Det her hierarkiet og de zonene og den inndelingen gjør altså at du har delegert ansvar, og du har ikke én sentral plass hvor informasjonen ligger, som gjør at det her skalerer egentlig uendelig. Det vi ikke har sagt så mye om, det er hvordan en sånn her DNS-forespørsel ser ut. Og sånn, vi får prate litt om det. Men først så må vi ta det her reversoppslag. Så grunnen til at vi alle eksempler bruker example.org, er at det domenenavnet faktisk er registrert og satt opp til å bruke som eksempler. Så i all dokumentasjon og i alle forelesninger og sånn, så bør man si enten eksempel.no, som også er reservert til samme formål, eller eksempel.org, fordi at de adressene, de blir ikke brukt til noe annet. Men hvis du sier mittdomene.no, så vær sikker på at det er noen som har allerede kjøpt det domene, og når noen av elevene eller prøver det, så kommer du til et helt annet sted enn det du forventer. Så derfor så snakker vi alltid om eksempel.org. Om den peker til 1, 2, 3, 4, det tror jeg ikke den gjør. Men for enkelsens skyld så tok jeg den adressen. Så et reversoppslag, det handler altså om å ta det der kallet der, IP-adressen, og gå motsatt vei. Og det betyr at det faktisk finnes et sånn her navneromstre, som ikke er for navnene, men som er for IP-adressene. Rett og slett. Og det treet er jo mye mer fint strukturert, for det vet vi at på alle nivå så går det fra 0 til 255. Så du har rotnoden, og så deler det seg opp fra altså 256 undernivå, 256 søsken på neste nivå, og så på hver enkel av de igjen så er det 256 og så videre. Så du får et veldig fint strukturert tre. Og for å få tak i den der, så gjør du det oppslaget her i utgangspunktet. Du, slutten her, altså in arpa, det sier rett og slett fra at du skal slå opp i adresserommet, IP-adresserommet i stedet for domenenavnrommet, og så kommer IP-adressen. Og det eneste vi legger merke til her, det er at den er byttet om på rekkefølgen. Altså når vi spør etter eksempel.org, så bare spør vi etter eksempel.org, sånn som det står. Men når du skal få tak i den, så snur du den rundt. Er det noen som skjønner hvorfor det? Hvorfor må det snus rundt? Ja, det er jo rett og slett det, fordi at i eksempel.org så er det der toppen. Det er den viktigste biten, og så blir det mindre og mindre viktig. Når det gjelder tall, så kommer toppen først. Det er den viktigste biten, og så kommer du lenger og lenger ned. Så det er rett og slett fordi at rekkefølgen i angivelsen er snudd. Jeg lurer alltid på hvordan jeg skal si det der, men vi prøver i hvert fall at det første tallet i en IP-adresse er det som deler det opp. Det er grovindelingen, og så det neste tallet gir finere og finere inndeling, ikke sant? Og sånn er det også med et domenenavn, at den siste biten er det som gir toppnivådomenene, og så under der igjen så blir det finere og finere oppdeling. Så derfor så, hvis man tenker på det i hvert fall, så kan man skjønne at de her er omvendt av hverandre. Så derfor må du snu rundt. Det som er fint da, det er at når du bruker DIGG, som er det verktøy vi bruker for å slå opp i DNS, så glemmer du det her. Du trenger ikke vite at det er sånn det er. Da spør du bare etter den IP-adressen. Ferdig med det. Men det jeg prøver å si er at de her IP-adressene former et tilsvarende tre som domenenavnet gjør. Og i det treet så vil IP-adressen komme i motsatt rekkefølge av det du er vant til i et domenenavn. Er det noen som ser noe rart på det første kulepunktet forresten? Ja, du ser det, ja. Veldig bra. Det er ikke en skrivefeil. Hvis vi tar det her i Facebook-eksempelet igjen. Så
Så nederst så er det M, og så kommer det punktum Facebook, og så kommer det punktum com, og så kommer det egentlig punktum den tomme zonen, altså rotnoden helt øverst. Men siden den er tom, altså siden det ikke er noe der, så tar man gjerne bort, for det ser jo immer dumt ut å bare ha en tom streng der. Og siden den alltid er der, så pleier man alltid å ta den bort. Men egentlig så er punktummen der alltid. Så det eksempelet på sliden her nå, hvor det står eksempel punktum org punktum, det er riktig. Og det funker. Hvis dere gjør et domenenavnoppslag på det, så vil dere få det samme svaret med og uten punktummet. Men for å gjøre det litt enkelt for oss, så pleier man å ta det bort. Men det er litt viktig å huske at det er faktisk en rotnode helt øverst der oppe, som kommer før du kommer ned til toppnivådomenene .com.org.edu og så videre. Så derfor så hender det da at i forelesning så har jeg det med. Verktøy. Ja. Hva er det du bruker på Windows? Noen som vet det? De har verktøy, ja. Det er ikke sånn at Windows er helt hoppløst. Vi bruker et som heter NS-lookup, rett og slett. Så hvis du tar opp kommandopromptet på Windows, så skriver du nslookup example.org, så får du IP-adressen. Det funker like greit, ja. Men på Linux og da på Mac, som også kjører, så er det DIGG som er standard nå. Det finnes andre programmer, men det er DIGG vi bruker alle sammen. Det er da to varianter av den. Den ene er hvor du oppgir domenenavnet og vil få vite en IP-adresse eller et annet domenenavn. Da skriver du domenenavnet og så eventuelt type. Type der, det er altså enten A, NS, MX, SOA eller tekst, eller 4A da hvis du vil ha IP6-versjon. Hvis du ikke skriver type, type er frivillig, så tar den A. Da henter den IP-adressen bare. Den første konstruksjonen her, alfakrøll server, det er hvis du har lyst til å spørre en spesifikk server. Hvis du ikke angir den, og det gjør vi vanligvis ikke, så spør maskina di den navneskjenneren som er satt opp i systemet. Det finnes en fil som heter etcresolve.conf, som forteller hvilken navneskjenner din maskin skal spørre. Så, hva var det jeg prøvde å si? Jo, når du bruker DIGG, så skriver du vanligvis bare DIGG, og så FQMDN. Altså, du skriver ikke type, og du skriver ikke server. Du trenger ikke det. Du skal ta og vise det etterpå. Hvis du skal ha et reversoppslag, så er det bare å skrive minus X foran, og så IP-adressen. Ferdig med det. Du trenger ikke huske at det er snudd og sånne ting som jeg prøvde å forklare i sted. Det tar DIGG og tar ansvaret for. Ja, siden vi i det kurset her skal holde på med DNS cache og Tiny DNS, som også er verktøy fra han Daniel Bernstein, eller Daniel J. Bernstein, som er den pakka der, så er det noen alternative kommandoer du kan bruke, men det er egentlig ikke noe poeng å lære seg det, men det er DNSQ, som er alternativ til den første linja, og DNSIP, som gjør det samme, faktisk, sier jeg nå. Og så har du DNS-name, som gjør det reversoppslaget. Men egentlig, så bare lær dere DIGG. DIGG er kjempenyttig, alt det andre der er bare tull. Hva skal vi lære i det kurset her? Vi skal lære bind. Det heter programmet. Selve tjenesten, eller programmet på serveren heter named, og det står for name daemon, ikke sant? Så bind er den som er aller mest brukt. Så ta dere tida til å lære å lage en zonefil for bind. Dere får det i obliggen, men faktisk hold på såpass at dere skjønner hvordan det funker. I tillegg til verdenslederen, så skal vi se på TinyDNS, DNS cache,
Og så skal vi hoppe over den her AXFR DNS, for den handler bare om zoneoverføring, og det skal vi slippe å ta akkurat nå. Grunnen til at han Bernstein har delt det her i to program er at de har to forskjellige oppgaver. Ja. Kan holde på litt til. DNS cache, den svarer bare på spørsmål fra deg. Hvis du sitter på din maskin og lurer på noe, så spør du DNS cache, som går ut på internett og spør og henter informasjonen din, og så cacher den det lokalt. Det er derfor den heter DNS cache. Altså det mellomlagret svarer lokalt. TinyDNS, det er en såkalt autoritativ navnekjenner som inneholder informasjon om din zone, og andre folk kan spørre TinyDNS om informasjon om din zone. Så det er altså, TinyDNS er autoritativ, inneholder informasjon om din zone, gitt at du har et egen zone for din bedrift, mens DNS cache, den er en såkalt rekursiv navnekjenner, tjener som bare i utgangspunktet serverer informasjon til deg. Du vil vanligvis ikke åpne opp den sånn som folk utenfor bedriften de kan spørre den. Hva så med bind? Den gjør selvfølgelig begge deler. Eller den kan gjøre en av delene, det bestemmer du selv. Men der er designforskjellen. Bind er en stor program som gjør begge deler, mens de her to er delt opp. Det finnes masse, masse annet også. Og da ser jeg at det mangler egentlig en slide her. Det var det jeg prøvde å si. Altså det er to typer navnekjenere. Det er en som er autoritativ. Det er en navnekjener som har ansvaret for en zone. Og kan svare når andre spør. Da kommer det noen og spør, hva er IP-adressen til den og den? Og så kan du svare på det. En såkalt rekursiv navnekjener, den går bare ut og henter informasjon om andre domener. Og lagrer det, og tilbyr det hovedsakelig til din egen organisasjon. Jeg tror det holder, jeg. Ja. Vi tar en pause, og så tar vi mest eksempler etter pausen. Og så i dette tilfellet her, så lønner det seg veldig å lese læreboka. Ok? Og så leser dere læreboka, og så hører dere på det her en gang til, og så tar vi heller og diskuterer det neste gang, når dere fortsatt ikke har skjønt det. Eller kanskje dere har skjønt det, det er det beste.